Sista touchen som lägger sig nu. Ja. Vad heter du? Linda Maria Ås. Och du ställer i Beginner Fitness? Debutant 62. Ja. Yeah. Debutant, ja. Ja, förhoppningsvis till alla. Ser kämpegott ut. Vem ställer du på? Team Level Ultimates. Nej. Och vad var det som fick dig att och ville göra detta? Stå i en scen i en liten bikini? Nej. Har du lyst då? Har du lyst då? Ja, varför inte? Vill du pröva ut? Ja. Finale på debutant minus 162, 139, 140, 141, 142, 145, 151. Det är där. Du gleder deg? Ja! Nervøs eller? Nei, jeg har ikke tid til det. Jeg kan ikke være nervøs nå. Poseringen du sitter? Ja. Du har øvd mye? Ja. Du er klar, jeg ser det. Jeg ønsker meg lykke til. Stort lykke til. Håvard Hulse. Yes. Yes. Ja, får vi se deg på scenen igjen da? Kanskje til høsten? Ja. Hvem vet? Da blir det classic eller bygge? Ja, da blir det blir classic i så fall. Du greier det? Ja. Jeg tror det. Skal alltid klare det. Må ha en utfordring med å prøve å klare vektgrenser. Ja, hvor mye kan du veie? 85,5 var det før i tida. Nå har det kommet en ekstra kilo. Så da er det sikkert 86,5. Hvor det, du veier per dags dato? Nå har jeg gått litt ned, så jeg er litt bedre for, men ja, det har vært i hvert fall, så jeg er 94 på morgenen. Ja. Nei, så det er innen rekkevidde i hvert fall å klare vekta? Ja, det tror jeg. Ja. Ja. Men du har vel også holdt på litt med styrkeløft, har du ikke det? Strongman. Strongman, var det? Ja. Så det har jeg vært med i NM i 105-kilo-klassen, og har vært med i sånne små stevner her og der. Sånn, det er veldig gøy da. God stemning og mye skitprat og buffet etter konkurransen. God stemning. Så det er gøy da, og artig å presse litt. Hvordan har det gått? Har du noen gode resultater å vise til? Jeg tror det var sjetteplass i NM i den vektklassen der. Så det er jo sånn greit da. Jeg er jo flink i sånne statiske øvelser, og ikke så flink i yoke og farmers. Det er jo det mine dårligste. Ja, riktig. Ja. Men trener du strongman nå fortsatt, eller? Nå når jeg er så skral, så har jeg holdt meg litt unna yoken og sånt da. Ja, for du veier over, rett over 100 da, når du konkurrerer der, eller? Ja, da bruker jeg å spise meg litt opp, og da er jeg 105-100 mellom der en plass. Ja. Ja. Merker du mye på styrken, de kina du legger på det her? Merker ikke så veldig mye i sånne knebøy, så mister den jo litt, kanskje mister litt i pressstyrke, og det der da, marken er jo, varierer jo litt, der mister du mest på slutten av dieten, på meg i hvert fall. Men i sånn som yoke og farmer sånn, synes jeg merker litt fortere. Du gjør det, ja. Ja. Og så er det jo, jeg tror det er mer med at du ikke klarer å ta deg igjen så godt etter økten, fordi du blir jo så utslitt og du har så vondt i kroppen at du har jo skadet hele tiden omtrent. Så mange gutter knasker jo Paracet før hver økt for å klare å gjennomføre. Det er jo ikke bra, men du kan jo ikke gjøre det når du er på kaloriunderskudd, i hvert fall kalorioverskudd, så klarer du sånn, nesten å hente igjen. Men jeg tør ikke det på underskudd, nei. Ja, men det har vært veldig gøy å se deg på scenen igjen da, i poseringstrusa. Ja, må komme seg på scenen igjen, tror jeg. Ja. Og i dag er du coach? Ja, i dag er jeg coach, teamsjef, prøver å ha kontroll på saueflokken, skulle jeg si. Er det mange fra dere som stiller? Vi har 41 Sandefjord totalt, begge dagene. Ja, såpass, ja. Ja. Og det er mesteparten i dag på Bikini Fitness, eller? Nei, det er faktisk ikke. Vi har ganske jevnt fordelt. Vi har færre bikini nå enn vi har fått før. Så det er jeg glad for at vi har litt i forskjellige klasser. Vi har seks karer
i classic bodybuilding faktisk. Såpass, ja. Så det bra utvikling. Ja. Vi kan ikke bare ha bikinijenter. Nei, det veldig gøy å si bikini. Du må ha litt av hvert. Ja, det et stort lykke til videre til deg. Takk.